Han er kroma i ryggen nå, han merker kjøret. Ja, side om side med Aksel Teichmann, men det er Javojärvi som kommer først inn på oppløpet. 100 meter igjen. Skal du klare å ta finnen her, så blir det trøbbel i starten. Han rå på staking, Hattestad, ja, det vet vi. Nå kommer Olav, han glir fra Teichmann. Han nærmer seg Javojärvi. Han kommer. Dette blir en tøff duell. Han klarer det. Han er forbi. Han tar det. Verdens beste sprint i hjørnet, det hele igjen for Norge. En knalltøff duell. Men det andre VM-gullet i dette VM til Olav Inge Hattestad. Johan Kjølstad er med på vinnerlaget. Ja da, de ble verdensmestre, men det satt langt inne. Det satt fryktelig langt inne. To løp, to gull på Olav Inge Hattestad. Et gull og et sølv på Johan Kjølstad.